Herligheten og gås. Velkommen tilbake til Naturfag Rock med PK, og i dag så skal jeg ha en litt sånn annerledes video. Jeg skal ha faktisk litt sånn faktavideo. Jeg var i en butikk som har da matvarer fra hele verden, og der fant jeg noen veldig merkelige frukter. Så jeg tenkte jeg skulle ha fakta om merkelig frukt. Og det du trenger da er selvfølgelig merkelig frukt, og vi starter med en pitahaya. Der, og så trenger du en pomelo. Dette er en pomelo faktisk. Aner ikke hva det er for noe. Jo, det er jo en pomelo da. Og så trenger du en... Ja, hva er det helt for deg da? Chirimoya! Dette er en chirimoya. Jeg tror jeg skal starte med den, ja. Den her ser eklest ut, egentlig. Den her er opprinnelig fra Peru og ble dyrket av Inka-folket. Og kalles også for sukkereple eller vaniljeeple. Det høres... veldig godt ut. Lukter ikke noe godt foreløpig, men vi får se hva som er inni. Oi, skal vi se. Hei! Ja vel, det ligner litt på et eple, den blir jo også kalt vaniljeeple. Denne frukten her vokser på 5-6 meter høye trær, og tre kalles faktisk for iskremtre, fordi at denne frukten har en veldig sånn kremet konsistens, og smaken av mange forskjellige frukter i ett. Kanskje vi kan spise sånn her, skal vi se. Ja, det gikk fint. Det er noen frø inne her også. Tror ikke man skal spise frø, men den her var veldig, veldig god. Den var ekstremt god, altså. Herligheten var god, altså. Dette her er jo en typisk dessertfrukt og har veldig mange kalorier. Men allikevel så har den mye C-vitamin i, og masse antioxidanter. Og veldig søt, og veldig god. Jeg er jo faktisk ganske allergisk mot frukt. Jeg er allergisk mot eple, pære, mot alt for mye jordbær, appelsiner, bare flere ting, fersken, nektarin. Dette her er jo frukter som er ganske vanlige i Norge, men dette her er jo ikke vanlig, sånn... Jeg har troa på at jeg kanskje ikke er allergisk mot denne frukten her. Begynner jeg å kjenne at det prikker litt på tunga. Men ja, alt for vitenskapen. Da er det neste merkelige frukt. Denne pomeloen her er fra Kina. Vokser på trær med sånn plastiknetting. Plast rundt den. Jeg tror ikke det her hører med til skallet. Sånn, der. Sånn. Åh, det lukta... Det lukta grepfrukt. Lukt. Den her er jo medlem av citrusfamilien, så den er jo beslektet med grepfrukt og appelsin. Der. Det var veldig mye skall. Åja. Ganske likt som en appelsin, men veldig, veldig tjukt skall. Og denne frukten her vokser på trær som kan bli opp til 15 meter høye, og disse fruktene her kan bli oppimot 4-5 kilo, har jeg lest et eller annet sted. Det er ganske tungt, altså. Ok, vi lager en liten pomelobåt, tenker jeg. Der. Oi, se greiene her. Jeg tror ikke jeg skal spise for mye av denne her. Den smakte mest appelsin, egentlig. Litt sånn mildere type appelsin. Smakte ikke så mye grepfrukt. Og i hvert fall ikke så veldig bitter. Kan absolutt anbefales. Og denne her har jo omtrent samme næringsinnehold som en appelsin, altså mye C-vitaminer. Man bruker faktisk dette skallet til noe også. Man kan bruke det til å lage sukkat. Sukkat er det der ekle fruktlignende greiene som er inne i sånn julekakebøtte, det som egentlig ingen liker. Denne pomelon kan da finnes med litt sånn gulaktig fruktkjøtt, eller rødaktig fruktkjøtt. Da smekker vi den til siden. Der! Så kommer vi til den frukten jeg synes er merkeligst da.
Pitahaya kalles også for dragefrukt. Jeg vet ikke helt hvorfor, for det ligner jo ikke på noen drage, men den I alle fall veldig, veldig merkelig med noen slags blader her. Vokser mye I Sør-Øst-Asia, og denne her fra Vietnam. Dette skallet her lukter I alle fall ikke godt. Skjærer den på tvers, tenker jeg. Oi! Hæ? Se her da. Den var stilig, den var helt hvit inni, med masse hvite prikker. Lukter faktisk ikke noe spesielt. Veldig dekorativ. Denne frukten her vokser på kaktuser, så det jo en kaktusfrukt. Jeg tar sjansen på at jeg kan spise den sånn som en kiwi. Og... Nei, det smakte egentlig veldig lite. Det var litt sånn... Nei, det smakte omtrent ingenting. Det smakte vann. Noen har hvitt fruktkjøtt, og noen har også rosa fruktkjøtt. Så det finnes flere typer av denne pitahaya. Mm. Den har veldig lavt sukkerinnhold, så den ganske sunn den her altså. Vann har av mineraler og vitaminer, jeg litt usikker på. Og her ser man jo det at det masse frø inne I dette fruktkjøttet her. Botanisk sett så vel dette her da altså da et bær, for bær har frøene sine inni. Da vet du I hvert fall litt mer om merkelig frukt. Og det fine med dette her var jo at jeg kjente ingenting. Jeg ble ikke hoven, jeg døde ikke. Jeg tålte tydeligvis denne type frukten her. Så hvis du litt allergisk, du også, mot epler og pærer og så videre, prøv denne frukten her, så kanskje du overlever du også. Og hva mer kan man gjøre med denne frukten her? Jo, selvfølgelig dyppe det I flytnitrogen og knuse det I sakte film. Det var ikke mye igjen av den der pommelån der. Oi, se der. Der de sagt I film også. Nei, du har jo akkurat sett det du også selvfølgelig da. Vet du hva? Takk for at du ser på. Og jeg håper du har lært noe nytt om disse fruktene. Vi ses. Naturfag rocker.